da har jeg tenkt å ha en innkjøpsvideo fra i dag, eller i går og i dag. I går var jeg på Futura med Malene, så da kan jeg egentlig bare vise dere hva jeg har kjøpt. Jeg har bare med 200, så jeg kjøpte ikke så mye, og fant jeg de brukte på mat, så ja. På Mille, de kjøpte en sånn til sånn julegrisemerke, sånn på begge siden. Og den kostet 10 kroner. Så kjøpte jeg en sånn boks. Den er jeg litt usikker på om jeg skal ha selv, eller om jeg skal gi julegave, men sånn. Den er veldig fin. Den kostet 30 kroner. Og så kjøpte jeg to sånne sjokoladeklubber. En til meg og en til pappa for dette farsdag. Her er sånn at du har varmt vann, så dypper du det i det varme vannet, så smelter sjokoladen, så blir det kakao. De koster 15 kroner per stykk. Og så på Glitter kjøpte jeg en julegave. Det er noe oppi, men det er jo en gave som jeg har ikke lyst til å vise for en kamera. Nei, det er i hvert fall innpakket inn av posen her. Så ja. Og så kjøpte et kort til pappa. Den er floristbutikken, den kostet 5 kroner. Og så kjøpte jeg en liten søtt vannflaske. Og fra min bris. Så i dag hadde jeg ikke med meg penger, men mamma kjøpte til meg, fordi at på vinteren får jeg alltid munnsår og sånn. Så kjøpte jeg her, Nivea, vitaminshake, det lukter som godteri, sånn, ser det sånn ut. Og den gir litt farge. Det ser ikke så godt, men det gir litt sånn litt rosa farge. Så det var det jeg har kjøpt. Så ja, jeg håper dere likte videoen, så snakkes vi. Ha det bra!